Israels første gjester ble nærmest legendariske da de i 1971 knuste den engelske popgruppen Slade og vant Europatoppen med People in Motion. Det er sikkert mange her som husker han, og vi husker det også veldig godt. Slik så de ut for 31 år siden, det er mange år og mye år siden. Slik så Saft ut i 1971. Sunshine explosion, let your head.